fant en lille og sånt. Ok, nå må vi bare ta... Ja, akkurat, jeg har landet, Thor. Jeg ringer deg. Svar han. Ikke mye. Ja, ta den. Du hører den lyden? Den lyden, det er liksom at du... Nei, bare ta den. Nei, du kan ta den. Åh, har du ikke vært i nede etasjen? Hva var det? Ok. Ja, men vi har... Har du egentlig våpen selv? Ja, nå kan vi... Ok, vi bare tar våpenet. Ok, låt, vent. Ok, bra. Det her kan være vinnerunde. Ok, kom og se om vi samles på brua her. Liksom nybegynner, så jeg vet ikke hva du gjør bedre, men... Kan... Hvis det hadde vært oss, tror jeg at det her hadde vært for det. For deg vil jeg ta kanskje den grønne her foran pistolen. Skal vi ta her da? Vi kan ha ordnet ting. Nei, ikke den. Ja, vi kan ha den. Vi kan se på TV. Og hørte hun. Inni her skal vi ha overnattingsparty. Sander, kom da! Vent, jeg skal få... Ja. Jeg skal... Nei, fader, Janne, jeg kom borti. Jeg skulle legge fra meg kontrollen. Jeg skal selv. Ja, jeg plasserte ut den greia her nå. Det er felle. Spiker. Jo, det spiller egentlig en rolle av om du legger den på veggen, bakken, taket. Det er bare... Nei, det er da sofaen. Du må legge inn liksom hvor synlig du vet den skal være, da. Vet du, her! Nå er det folk her! Jeg ser... Nei, jo, jeg tror det. Bra. Åh. Han døde med en gang, det var bra. Ja. Alle skjøtt. Lissandr, se chatten! Jeg skal bare gjøre det uten deg. Ok, sånn. Ok, hud. Så stille. Men! Hvis du blir rockt av sånn, så kan du ikke... Hvis du blir rockt av sånn av en motspiller, kan du ikke bygge eller skyte. Kan du fort deg, trykk på runding en gang. Ja, eller ikke skyte meg da. Ja, og så er det borti nå. Altså, gå litt lenger bak. Trykker du på trekant til du får trapp. Og så plasserer du den her. Der. Det er jo en måte å gjøre det der som du gjør nå på da. Sånn, og så kan du gå inn. Nå da. Og da har du på en måte en base du kan gjemme deg bak. Så det er en måte, stormen rett bak deg. Oi, det er 14 sekunder, vi har brukt så mye tid på å lære ting, så det er 14 sekunder da. Ja, men jeg skjøt på dem, jeg skjønner. Ok, nå skal vi prøve å drepe dem her. Åh, han har sett meg. Nei, nå dør du. Nei! Sær. De alle redd meg, de alle dør, jeg dør. Åh, faen! Åh! Det er en igjen. Det er en igjen. Jeg har ikke liv. Åh! Vet du, jeg lagger. Jeg lagger. Fy... Hva tror jeg? Fy faen! Martin! Nettet mitt! Jeg skylder på nettet mitt. Men jeg klarte å ta den. Men faktisk, det er 6 stykker igjen. Det er ganske bra. Det der kan faktisk gå da. Det gjør noe, for det er ingen som ser oss på kampen. Fordi vi er liksom de tre. Ja, vi er en av de tre. Vi er en av de folk.
Nei, jeg bygger, vi bygger shop. Jeg bygger shop. Dere som lærte sånn, nei, det er Jale, ja. Faen. Å nei, å nei. Ja, nå er det her. Ok, nå, pass på. Pass på, vi blir skuttet. Det er nordest. Og det er tre er veien. Ok, der, ja, han var inne i busken, jeg sånn. Dere, se meg på andre. Jeg tok helt shot på han. Han er inne i busken. Ja, jeg tok han. Ja. Nei, bare bli, jeg mener ikke jeg kom. Ok. Da. Hva er det de... Vent da. Dere! Hei. Nå! Hvis ikke vi vinner nå... Sandra, det er vi mot en. Det er en igjen. Det kan bli den første vinn uten hjelp. Før hvis... Jeg vet ikke om du fikk hjelp av han Jordan, men... Ok, det her er... Det er vi mot en. Vi kan være den første, vi kan være med den første vinn. Og vi blir snipet på. Jeg så skuddet hvor det kom fra, men jeg ser ikke han. Hvor er han? Han er nordvest. Dere, bli her. Jeg tar lårspennen. Bare... Jeg ser den. Vi vinner! Ja, vent da. Bare revive han, gutten. Ja, jeg vil gjøre det. Nei! Å nei, det var dårlig meg. Ok! Hvor er han? Nei, Jalle, bare revive. Ja. Ok, Jalle, han er der nede. Jalle, ta lårspenn. Nei, han kommer, Jalle, han skyter. Skyt nå. Det var ganske dårlig av meg, ass. Han visste ikke at jeg kom, så tredje. Jeg ble dritredd når ikke du visste hvor den var. Jeg tok headshot på den. Og skal jeg skrive til at jeg vant den sammen? Vi brukte så lang tid på å gjemme. Ok. Det er ganske langt unna, du. Nei, sånn. Det var jo helt ulutlengt. Det er en ganske farlig område. Jeg trenger våpen. Å, min helvete. Ja, vi vant. Ja, jeg må ha fått kiste her, da. Jeg er ved et hus nå. Jeg tror det må være her eller her. Nå bør vi nesten begynne snart, for nå er det jo folk kommer hit, og da er det... Og det er kiste det der huset her. Ja, bare jo mer du gjør det, jo bedre blir det. Det er kiste i det lille huset. Men kommer dere? Hvis jeg dør nå, så er jeg død. Sniper! Er det sniperskudd? Da er det der. Ok, bra. Ikke når du trapper, kanskje, for da kan du hente dø. Ok, mer i miniskild. Jeg kan være sånn som tar min. Ok, nå er vi på fjellet, Ok. Sandra, begynner å lage base. En stor base. Det er som en launchpad. Du kan bare plassere den på ditt eget plasserte gulv, eller noe som ingen andre har. Jeg er ikke sniper. Vi har ikke noe... Oi! Sorry. Hva? Ok, oi, jeg gjør folk der ved plessen, der plessen til. Chatter og kom, så vi kommer før. Sånn, lag en trapp til å ned fjellet. Yes! Sniper!
Ok, kan jeg ta bogebomben? Ja. Oi, der er det! Åh! Oh. Nei, oh, nei, faen, er det der er bak oss, sør-vest! Det kommer fjellet også! Åh, nei! Fy faen! Nokka igjen! Jeg nokka den ene! Du sniper han til! Ja, dere, det er på fjellet! Hva er det? Åh! Nei, nå dør jeg! Det var... Nei, du klarer det! Nei! Det var akkurat! Jeg nokka den! Sandra, skyt! Nå klarer du det! Opp! Nordvestfjellet! Nei! Ja? Hvor skal du? Ja, men det er en oppe på fjellet der. På toppen av fjellet. Ja. Bra, herlig Martin. Og jeg prøver å ta den på meg. Ja, det er meg. Løp! Så hvor ble han drittungen? Nei! Jeg bytta skålen min! Nei, det kødder. Han der må løpe ned. Sander, jeg må rifle! Sander, bygg, jeg har ikke liv. Jale, du må skyte på dem. Du må ta dem. Jeg vet. Gjør det samme som jeg gjorde. Bare gå helt insane, mother. Du, det her klarer vi. Det lagger på meg. Banasje, har du banasje? Ja, sorry, det lagger. Nett mitt suger. Jale, hvor er du egentlig? Han er på toppen av fjellet her. Nei, Jalle, det er ikke så nødvendig, ja. Så, Jalle, vi... Det er Bård, liksom. Jo, han er på toppen, da. Nei, faen. Nei, han er her, han er Sander, her. Sander, seriøst. Oh. Sander, ikke gå opp, jeg mener det. Han var her. Sander, nå bare... Du, det er jævlig setsfaringen. Ja, akkurat 1000 skudd. Det er jævlig rart. Det er 1000 skudd. Jeg har aldri hatt det før. Sander, megabase, greit. Han er der. Hvem er der? Nei, Sander, vi bygger vel ikke innenfor. Nei, jeg er død. Skal du ødelegge treet? Nå vinner jeg. Ah, han sniper. Han er for å bare bruke opp snipeskuddet sin. Sander, ikke beskytt hodet, mener du. Han er der! Du, vi klarer det! Han har ikke så mye granater! Der er han! Nei! Han tok jævlig! Vi vinner! Gjør vi? Ja, vi gjør det. Hva var det for noe? Vi vant! Yes! Han datt ned fjellet! Det var to på rad! Det var andre to på rad! Ja! Det der var ganske rar runde, ass! Fordi vi var i midten, og så måtte jeg opp på fjellet der, og så kast... Ja, altså, det var på redden av oss! Vi hadde ikke det beste våpen, eller? Nei, det var ikke det rev av våpen. Ja.